I Grimstad er det en dansegruppe på to som heter Spanso Cronales, som har gått videre til fylkesfinalen, som er Inge Marie og Sofie. Hva slags type dans er dere danser? Vi skal danse klassisk ballett. Hvorfor valgte dere å melde dere på UKM med dans? Fordi vi danset den dansen på forestillingen med ballettstudiet vårt. Og så, når vi var ferdige med forestillingen, så syntes vi det var så trist at ikke vi skulle danse den dansen mer. Så da valgte vi å melde oss på igjen, eller på UKM, sånn at vi kunne danse den enda mer. Hvorfor heter gruppa deres Spansk Sjokolade? Fordi at på forestillingen, som var Nøtteknekkeren, så het nummeret vårt Spansk Sjokolade, som er en del av de tingene ungene får på julaften da. Hva er det dere gleder dere mest til med hele UKM? Å danse enda mer, og snakke med alle de andre som er med, og se alle de andre danserne. Hvordan er nervene deres nå, som vi nærmer oss fylkesfinalen? Det er litt skummelt, men det er veldig gøy å danse. Så ja, jeg tror vi gleder oss mest, egentlig. Ja, med en gang vi kommer ut på scenen, så går det jo fint, tenker man ikke noe. Hva er det verste som kunne ha skjedd på scenen? Glemme noe. Bare stå der og ikke vise hva man skal gjøre. Eller så er scenen ganske glatt. Og når vi danser til oss, hvis vi som har lyst til å bruke anklene over, eller sklir og faller, kanskje. Men det skjer ikke. Nei. Hva synes folk i klassen om at dere har meldt dere på? Er det positivt? Jeg har fått veldig bra respons. Og det er flere som har sagt at de skal lage sånne store banner og sånn til fylkesfinalen. Jeg tror ikke de kommer til å gjøre det, forhåpentligvis ikke. Men det er veldig positivt fra alle sammen. Ja, jeg tror egentlig ikke så mange som vet det, egentlig. Foreldre da? Jeg har liksom ikke snakket så mye om det eller sånn. Men jeg tror liksom, det er jo positivt fra de som vet det. Sier jo, så gøy at dere kommer videre, lykke til og sånne ting. Gleder dere dere, nå som vi nærmer oss så mye? Ja, ja, veldig. Det blir kjempegøy. Dere får masse lykke til. Takk. Hva gjør vi med det? Vi både drar den opp. Vi drar den opp. Hei, jeg heter Sofie. Og jeg heter Inge Marie. Og vi er Spansk Sjokolade. Og vi er med i UKM.